buongiorno! I dag så skal jeg vise deg hvordan du lager familiefavoritten og barnefavoritten spaghetti bolognese, som også er basis for en god lasagne. Jeg står her med råvarene som du skal bruke. Tomat, gulrøtte, løk, hvitløk, kjøttdeig, olivenolje, salt og pepper. Start med å raspe løken på den groveste raspa. Hvitløken, den rasper vi på en fine raspa. Når du har raspet grønnsakene, så går det raskere, og så samtidig så klarer du å lure i ungene enda mer grønnsak. Varm panne, olivenolje. Ha i grønnsakene. Bres grønnsakene godt, så du får svette skikkelig. Slik, da har vi kjøttdeig, ja. Hvis du føler det blir tørt, så har jeg litt mer olje når du bruner kjøttdeig, ja. Sånn, da er kjøttdeiget blitt fin og brun. Da lager jeg en liten åpning i midten her. Nå skal jeg tilsette tomatpuré. En god spiseskje. Fres den litt først, for å få vekk den råsmaken som er i tomatpuré. Hakka tomat. To bokser. Sånn, da skal dette få lov til å småkoke i 10 minutter tid. Og når det er gjort det, så kan vi smake til med salt og pepper. Og til slutt så kan du smake til med litt worcestersås. Noe som jeg synes er veldig godt når jeg lager spaghetti bolognese, og tilsetter litt melk, eller gjerne fløte for den saks skyld, for å få det rundere og mildere saus. Kanskje enda mer barnevennlig også. Nå øser vi godt over pasta. Parmesan. Bon appetito! Rema 1000. Det er slutsummen på kassalappen som teller.